driver vi og prøver å finne ut hva vi skal ha i sleden. Forberede oss. Så håper det går bra i Norge. Som de fleste andre idrettsutøvere ville gjort for å vinne. Ja. Du vant ikke. Du skuffet? Ja, skuffet. Jeg vet jo det. Jeg har drivet på i så mange år at det ikke bare å bestille en sånn seier uten videre. Og jeg har aldri lagt ned så mye trening, egentrening, trening av hunder. Alt skulle ligge til rette for å gjøre det bra, og så går det ikke din vei. Så det klart at jeg jo... Jeg håper på en annen plassering enn den jeg fikk, ja, da har jeg bare... Når det ble som det ble, så har jeg tross alt greit med den 12. plassen. Spørsmål som alle umiddelbart stiller seg er, hva gikk galt? Nei, egentlig, det var ikke verdens beste hundespann, og den som vinner, den mister alle forholdene. Og det gjorde ikke jeg denne gangen her. Jeg hadde 8 tisper i spannet mitt. 2 mer enn jeg vanligvis har hatt de andre gangene. 5 av dem veldig, veldig små, 16-17 kilos hunder. Og slik forholdet ble. Uten snø, jeg er sikker på at vi kjørte 2 døgn uten snø. Og i tillegg til at jeg hadde problemer selv med fot, jeg var halvt fra jeg startet, så en skade jeg fikk når jeg var løpet i høst, så ble det rett og slett for tungt for bikkene. Spannet ble for spett, det er grunnen. I tillegg til at at det var veldig kaldt hele tiden, 35-40 kuldegrader, bomma på plastikken på sleden, altså det vil si at sleden greier ikke ned i bakken. Og det var grunnen til at det resultatmessig, det ble det resultatet det ble denne gangen, slik jeg ser det. Jeg tror ikke det hadde vært noe å gjøre med Lance og Paul Gebhardt, det tror jeg ikke, men hadde værforholdet vært mer på min side, så tror jeg faktisk at det var tydelig høyere opp. Så, sånn er det. Det går ikke alltid veien. Det gjorde ikke denne gangen. Du sier at hundene det ble for spett. Spannet ble for spett. Altså hundene var for små. Tisper. Ja, sånn helheten på spannet. På de rådende vær- og føreforhold, så ble det for spett. Mm. Man kan liksom være etterpå klokka og si etterpå at man kanskje reiste og vært der en måned før, blant annet, på grunn av den kulda som var. Fordi at det er klart at når du kommer fra Hurdal og skal dit, og får den kulda du får der, så det er ikke noe jeg er hverken glad i, eller hun er glad i. Du burde egentlig hatt mer tid på å akklimatisere seg akkurat som fikk som det var noe. Forskjell mellom, altså du tenker på at du mener at dette spannet var for spett i forhold til de forholdene som var der borte nå. Ja. Forskjell mellom dette spannet du hadde nå, og for eksempel spannet du hadde i 2005 og 2003, hvilke forskjeller er det? Nei, forskjellen er at det var et bedre hundespann. Vi hadde tipp, og vi hadde takk, og vi hadde soks, og blu, og kvitsokk, og sånne gode hunder som er ute alle sammen. Som virkelig tar ansvar, og som det virkelig er, kan du si, mer trøkk i.
De manglet jeg i år. Savnet du det i år? Det savnet jeg, og det så jeg nesten før jeg dro. Så det at vi, og jeg visste veldig at hvis jeg får tunge forhold, da får jeg et problem også. Og så visste man, ikke sant, jeg har sett ut sånn som Ais hadde hatt 5 timer i sleden eller børn, så jeg ville ikke ha snøret i hele tatt. Og må sette ut ganske tidlig hunder også, i forhold til før. Eller i forhold til 2005, hvor jeg kjørte til Agditro, og hadde fortsatt 16 hunder ute fra Agditro. Mm. Jeg hadde vel, når jeg kom fra Ofer, så hadde jeg vel 12 hunder ute fra Ofer. Mm. Og det er all verden, altså. I hvert fall når du vet at nå kjører du på et sted hvor det ikke er snø og alt det der. Mm. Det er litt sånn tilfelligheter også. Så Ice var ikke bra at de gikk ut i Nikolai? Nei, altså det var ikke... Altså han gikk ut på Agditro da. Nei, det gjorde han ikke, han gikk ut på Nikolai. Nikolai, ja. Ice gikk ut. Nei, det er klart at det er den største hunden i spannet. Det er en av de hardeste jobber da. Hva var sånn, hva var feil med han? Han gikk ut på grunn av et lett. Så han la seg til slutt, så han var ikke interessert å gå i helt tatt og alt det, og det kan du nesten forstå. Så heier vi han i, lav han i skjeen. Mm. Sånn at jeg måtte tøve å dra på han hele veien. Mm. Langbein gikk jo ut, han gikk jo ut på Agito, den andre motoren i spannet. Mm. Det var jo årsaken da til at du også hvilte på, eller tok 24 timer på O4? Det var en av grunnene til at jeg tok 24 timer der. Hadde jeg ikke gjort det, så måtte jeg ha satt ut langbein allerede der. Mm. Var det noe langbein og brukbar å ha med seg til dit, eller? Ja, veldig bra. Han gikk veldig bra helt frem til dit, men han ble holdt etter hvert på den turen der etter 24 timer nå. Så det var ikke noe å ta med han videre fra Nikola. Hva hadde du igjen da, når du dro fra Iditarod? Du går jo, altså inn til Chageluk, så har du jo, det er jo de endeløse toppene bortover, åsene. Hva hadde du igjen da? Nei, altså det også, så var det tungt i tillegg. Det var et spann som var spett, som var slite å dra hele tiden, og den tapper seg mer og mer. Altså det var ikke mye egentlig å kjøre så veldig mye med. Du kjørte jo brukbart bort der allikevel. Ja, jeg synes det gikk veldig tungt. Det er også tungt flere meg igjen, og så mistet han mye av styrken mot spannet. Så da var det bare egentlig å prøve å få roa seg, hvile godt og roa seg inn. Prøve å holde plasseringen. Så kom du til Anvik og Yukon, og kan fortelle litt om det? Ja, altså, det var... Så spannet stabiliserte seg egentlig da. Da var det slutt på hunder som måtte ut. De som var der, de jobbet liksom greit nok. Og dro ut på Yukon, hadde stiv kuling og 35 kuldegrader stiv kuling midt imot. Og jeg hadde ikke noen mulighet til å stå der, og jeg kunne ikke stå på knærne i 7-8 timer sånn det tar. Det var ikke mulighet. Så jeg satte meg bak sleden bare i le, og så måtte de bare dra meg fram til Eagle Island, altså fordi at det var ikke noe annet. Altså det var ikke noe vis å reise seg opp og sparke noe sånt, for vinden den tok så mye tak i at... Det er klart at jeg var lei under det at jeg hadde ikke den styrken i spannet, og glei veldig dårlig, og det var en tøff tur over dit. Mm.